Velkommen tilbake til Vikings Golf. Da skal vi spille her på Nøtterøy, og vi skal spille Stableford. De første ni hjulene her. Kjør! Lykke til, lykke til, lykke til. Er det 1000 kroner bett, eller? 1000 kroner i potten. Greit. Ja. Ok, Raffi. Vi spiller jo Stableford etter handicap, så det er jo laveste handicap som slår ut først, og så går vi etter handicap. Var det? Ja, pluss 08. Sigurd, hva er det du har? 4 etter meg. 4,7. 4,7, og du har? 5,3. 5,3. Ok, så jeg går treer gjerne ut der. Jeg skal bare smekke en enkel ball ut der. Fin og god. Under vind. Jobber den. Ruller som faen den da. Likt som i går da. Helt ok. Er det farlig der, eller? Jeg tror det er OB. 147. De klubber i hvert fall litt opp, for jeg er ikke helt varme enda. Så da går vi for en 7er, ikke? Nyvask og køller også. Da må jeg ta den litt høyere. Varme opp litt chipping også. Raffi er 127 meter inn. Så er motvind, så jeg går 9er jern. Hit with ease into the breeze, er det noen som sier. Fin, hei. Litt venstre for flagget, men bra. Litt av skipet her, 54 grader. Bare få den der. Hørte du close, er planen. Den skulle vi nærme, jeg sa. Kom igjen da, kom igjen da. En par. Kom med da. Det er ikke dårlig å bare sende deg kort, men det var... Nei, jeg traff den litt rev. Midt på det hele. Midt på det hele? Midt på det hele. Jeg tror du sa midt på det hele. Så dreier den litt, ja. Det er greit, ja. God stemning! Boogie. Boogie. Par. Da er vel 2 poeng til eie og 1 poeng på hjemme på meg. Det er ikke noe fans heller, det. Ralfi, det er en digg dag i tidlig mai, altså. Åh, fortsatt ikke helt varm her. Litt safe. Jeg har 117 meter inn i litt motvind, så en chill pitch er ganske digg det. Tanke på line mitt også, har ballen ganske mye høyere enn føttene mine, så sikter litt høyere og så drar den litt inn der. Gripper litt ned. Ja, den er god. Kommer jeg med riktig lengda? Og gå i, ja. Åh, den tror jeg er ordentlig close, ass. 50 grader, har 103 meter, har litt mer vind med oss. God tjeneste. 101 meter til pinno. Så har vi en 52 grader i motvinden der. Kort kanskje? Ja, deilig putt. Back to 3 points. Den hoppet til denne beslutten der. Hva var det? Stakk av. Ja, men her er det så ujevnt, og så plutselig bare dødt. Men jeg får jo den breaker litt, den her, altså. Nei, slår den gjennom breaken.
Gud av meg. Moro, Moggi! Yes, ass. Banana. Nice. Den der da. Det blir spennende. Oi. Gikk over den. Gikk du over? Ja. Da skjer jo selvfølgelig det der. Nå står litt oppover bakke. Skal det bli bra? Ja. Ser lovnet. 75 meter roughy, oppover bakke. Spiller sikkert 80 meter, tenker jeg. Vi slår i hvert fall slaget som det spilles 80 meter. Ja, litt kort, men jeg tror den god, ass. Ja, greie innspill av guttene. Birdie putts. Som dere kanskje så, så siden vi spiller stableford, så bare ga vi ikke jampe mer. Jeg skjønner det. Han hadde ikke mulighet for poeng, så han spiller ikke hullet. Den er god. Ikke god nok. Jeg har bare straka veien her, eller ikke da? Easy. Easy part. Par. Ja, det er 6 poeng på Sigurd og meg, og 3 på Jampe. I can approve the math. Jeg må spørre meg da hvis du trenger noen mattespørsmål. 2 pluss 2 er 4. Det er mektig. Drag in. Ja, go. Hello. Ja, det er litt tykt. Så syver her ned altså. 163 meter. Det er alt for det, ja. Jeg slo, land til vann der, og droppe. Så må jeg ta prøve på denne chipen der, som er samme som i går, da. Ikke samme som i går, den er ikke dum. Ja, Raffi. Jeg har egentlig ganske enkelt bunkerslag her, så det skal være mulig å få den her inntil. Deilig. Kom her, da. Ja. Fint den der. Nei. Ja, thank you. Send it på deg, Dick. Det er gøy. Så vanskelig stull, så har vi slag på Mr. Barber, Jampe og jeg. Jeg tror jeg gir og jeg 8 poeng, og Jampe tror jeg fortsatt har 3. 8, 8, 3. Vi går med vann da. Så må vi vente. Ja. Da er det ikke heavy røffel der, ikke? Ja, det er en bent hand. Ok, banens vanskeligste hull, Raffi. Guttaslag. Ja, da. Var det mulig? In the fairway. Ikke, ja. Det er bra. 90 meter. Rolig 52. Jeg har slag her også, men par er jo... 3 poeng. Jobber litt for den paren, men det skal gå. 61 meter, Raffi. Fin drive i fairway her. Oi, den landet mye spill, men litt på grinn er greit. Det var litt myk grin her. Fikk vi med et menneske for mer rollout enn det jeg fikk. Ser vi på jampen sin også før. Dette er så dårlig, da. Dette er dårlig. Topper og topper.
klarer ikke den breaken der. Oi, hoppa i der. Så dårlig at det hjelper oss. Packer opp. Ja, ja. Boogie og toppøy. Par og to poeng. Da har Jampe, han har 5 poeng, og jeg har Sigurd og har 10 poeng. Etter, vi er på hull 5, ja. Etter 5 spilte hull. Vi har også slag på det hullet her. Et slag. Mr. Barber, Jampe. Ja. En lov. Den er good, den. Så spøtte jeg på. Jeg så spøtte en gang, men det er sånn den er ikke. Den skal ikke treffe vannet der. Nei. Bra. Kom høyre. Må komme mer høyre. Det gjorde du. Kjørafi. Jeg har 180 meter til flagget. Vinden er litt imot, men jeg tenker at jeg kan gå femmeren. Det er så varmt, og så kommer det hot fra røffen her, tenker jeg. Jo, flagget er litt bak der, og jeg tror jeg bare trenger 175 carry, så er jeg good, liksom. 170 også. Skal vi kjøre på med det? Jeg traff den jævlig dårlig på tåa. Fy faen. Ikke lille etter her, da. Traff meg så ræv, ass. Også ut til siden der, samme som Sigurd. Nice. Ta en liten pitch bump and run her. Ta den her så nærmest som mulig, egentlig. Litt venstre, breaker litt høyre på slutten. Ja, det er faen meg svagt. Det er veldig svagt. Det er litt sånn pinball-merke. Nice. Det er bird. Det er bird og 4 poeng der. Ja, det vet. Jesus Christ. Lydde. Så da har jeg 12 poeng, du har 14 poeng. 14. Han fikk 2 poeng nå, så da har han 7 poeng da. 143 meter, 8 hjelmer Alfie. Litt lett. Ja. Hvor så jævlig distrahert han er her. Nei, ikke vannet. Det var litt pratig fra flighten bak, så jeg ble satt ut. Missa jo helt. Så nå må jeg egentlig gjøre opp en down for å få et poeng her. Holde ledelsen til IG. 42 meter, 60 grader, halvsving cirka. Break zone, thank you. Deilig! Veldig bra, Erik. Thank you, sir. Veldig bra. Thank you. Viktig bird, det der. 3 poeng nå. Nei, faen, jeg leder ikke rekord. Nei! Nei, faen. Den flagget gir ut. Bare redde den, da. Redde rett poeng. Viktig! Hva er det? Ja, stopp. Bra. Nå har vi begge to 15 poeng, ikke sant, Sigurd? Ja, stemmer. Jampe på 9, eller? Jeg tror jeg er på 9. Ja, fy faen, ble det jævla spennende. Sigurd leverte en bra en der også. Vil vi si at vi begge to leverte noe bra, egentlig, på det hullet her? Spennende! Å, fy faen, da! Bye, bye! Den er så gang, den er oppi.
Nei, i hvert fall. Ja. Høyre funker jeg også. Der. Det kikker vi bort mot den drenga der. Hva tenker du om sjansen din nå som Barbara har smelt den til venstre? Nei, jeg skal smelle midt i før jeg som alle. Vent og se. Se hva som skjer. Sånn, midt i. Faen, ikke bunker, da. Ikke bunker. Så lang. Ok, da blir det provisorisk, selv om jeg tror ikke jeg klarer å finne den første, så... Skal vi se. Den traff jeg jævlig bra, i hvert fall. Får jeg bunker her, eller går jeg over? Åh! Nei, den gikk ned i den også. Nei, det ble jo et alt for tynt bunkerslag, så jeg bare fløy over grinen og la meg bakke her. Så nå må vi jobbe litt for å få litt poeng her mot slutten. Ja, det er god. Ja, den er ikke dum, ass. Det er veldig bra løst derfra. For mye, da. Fy faen, det er helt lenge jeg dro. Tror jeg skal klare å save et poeng her, ass. Da ble det en dobbel. Tilbake til gjennom et par også. Hilvitt. Oi, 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 oi. Redder to poeng. To Stack. Viktige poeng. Da har du 17 av 15. Yes, sir. Ja. Putt-save de to siste hullene her nå, altså. Ja, den går i. Jeg er ikke fortjent. Det er så dårlig fint at det hjelper. Det er sånn, hvis jeg har BAM 300 meter drive, så har jeg fortsatt 217 meter til grinen, så... Det er ikke... Det er ikke en easy hull det her. Nei. Det er langt par femhull. Blint innspill også, så... Ja. Så, liten score update, så har Sigurd 17 poeng, jeg har 15 poeng, og Jampa har... 10 har du ikke da? Jeg tror du har 10. For jeg måtte droppe for å fikk en bogey. Ja. Han har 10 poeng, så Jampa er ute av det, men det kan fort skje med meg og Sigurd her. Ja, det blir spennende dette her hele veien inn. Vi er jo på hull 9, så det er siste hullet av matchen. Måtte den beste vinne. Måtte den beste vinne, men du har vært kløtsj på de to siste hullene med de pøttene der. Ja, det har vært greit det, altså. Det har vært noen viktige poenger der. Gode saves, gode saves. Men det er mye fetere det. Det er en bra golf og bra kanten. Må jo være litt høyt. Camo. Ok, god. Ja, midt. Meg først. Det er ikke deg først, du. Jo, jeg slo deg på forhjul. Hva fikk du? Du fikk jo dobbel. Ja, jeg fikk dobbel. Da lyder du, ja. Nydelig. Litt left der. Han er lang. Jeg har jo ett poeng ledes på eie. Så jeg ligger litt bak han. Jeg tenker bare å spille safe bort. Spille tre slags par fem. Men han skal gå for den. Da får vi egentlig se. Det er mye å ligge der borte. Men jeg bare gjør det smarte spillet og tar en syver rett fremme. Med venstre, for ikke den la seg jævlig, men jeg tror det skal gå bra. Jeg har ikke noe vinne på å prøve å gå for de to i dag. Blir ikke ræva, så slå bare der opp. Thank you. Den stopper den når det er sånn tid. Må trene på de slagene der. Hadde jo tenkt å legge meg litt nærmere enn det her da.
Han har jo eagle putter. I hvert fall gjør han up and down, så det gjør litt spennende. Et par muligheter i hvert fall. Sett den her nå. Jeg er fornøyd med den treskjønnen der. Prøv å bare legge den kippen her inn til egentlig. Forhåpentligvis i koppen. Det er det jeg trenger. Det er greit. Ja, just. Takk. Jeg fikk 18 poeng i hvert fall. Shit, ass. Hora! Hora! Bra. Det er gratis. Vant han da. Ja. Takk for spillet. Takk for spillet. Men gjorde jeg det? Fikk ikke du 1 poeng nå? Ja. Og du fikk? Jeg hadde 15, fikk jeg 3 poeng nå, så vi fikk 18-18 begge to. For du hadde 17 poeng på forrige hullet. Så fikk du 1 poeng nå. Jeg trodde du gjorde at jeg måtte sette paren for å dele, men la oss gå igjennom da. Ja, vi får regne på det, så oppdaterer vi dere. Det ble ganske jevnt i toppen, det ble faktisk helt likt. 18 poeng på ei og meg. Jampen var litt bak, litt dårlig. Litt dårlig, ikke helt i form i dag, men så da deler vi potten på 500 kroner hver. Og den har vi, i hvert fall jeg har fått inn her nå. Fått den inn, ja. Så skal det sies at denne filmen er dedikert til Anna og Gustav, som blir mann og kone i dag. Ja. Hei hei. Dere kommer nok til å møte Gustav. Dere har møtt Gustav også før på denne kanalen her, når vi snakker engelsk. Det var en annen tid, men Litt, det er noe galt på da, lefty. Han er lefty, så det er noe gjerne som han. Det er noe galt på. Gjerne like and subscribe. La oss vite hva dere vil se, hvis det er noe annet spilleform dere vil se, eller om dere har noen morsomme ideer til oss. Så vi prøver å være kreative på det, men vi prøver jo også å ville spille vanlig golf. Yes, takk for nå. Hei hei. Hei hei.